Ønsker venneforeninga velkommen hjem med båten. Først vil jeg si at dere har gjort en glimrende jobb så langt. For oss som husker Knutensferda, så er det utrolig artig å se henne tilbake. Uten sammenligning for øvrig, så er jeg og Grytøy akkurat like gammel. Og så håper jeg at dere ikke blir fornærmet når jeg sier at når hun gikk her på Toppsundet i 20 år, da Håkon var skipper, så var hun i litt bedre stand enn hun nå. Og det håper jeg dere ikke blir fornærmet, men jeg er sikker på at hun blir kjempebra. Når det er sagt, så er jeg sikker på at om noen år så er hun skipskjef og vil forskjønne det maritime miljøet helt i stiktet. Så til slutt så vil jeg takke dere alle seks for et godt utført sjømannskap. Og jeg skjønner at dere hadde en kjempefin tur nord. Han Ola har gitt dere god mat, har jeg hørt. Ja. Og at dere er 2 dager forsenka, det gjør ingenting, for på onsdagen så var det en grusom høstavvind, og vi har ikke fått avsetning på en eneste is. Så jeg vil bare til slutt ønske dere lykke til videre med arbeidet, og håper dere får en fin mottakelse i Harstad når dere kommer inn. Hansen. Det er denne karen. Det var denne karen, ja. Hyggelig. Og så har vi han, skal vi se her at det blir rett. Sven Samuelsen, sjefen selv. Og så har vi han, Vidar Øvergaard. Det var deg. Sist, men ikke minst, han Kjell Martin. Nå skal vi avslutte med en sang som heter Rolling Home. Det er en shanty, og det kunne kanskje passe veldig godt til det å ønske velkommen hjem. Det er en lengsel om å komme tilbake til der mannskapet kom ifra i 200 år siden. Call all hand to main the capstan, see the cable round and clear. Heave away, and with her will, boys, to old Norway we will stay. Rolling home, rolling home. Sometimes
for France, but now we born for Grytøy, to give Grytøy girls a chance. To the land that we were.